Okej, gutta, back with another. Vi kjører på 0-10-0-tull. I dag så kjører jeg på noe gal shit for masse recommends. Anton Mann med inflammasjon. Flammer, kompis, en fet måte å si flammer på. Men kanskje 1000 låter vi har hørt på, så er det et eller annet med flammer. Alle har en måte å si flammer på. Men dette er inflammasjon. Hva det egentlig betyr, jeg vet ikke, jeg tror det betyr flammer. Det blir kaos. Vi leser Jordal, nykommeren Anton Mann er klar med sin første låt. Kaos og musikkvideoen til inflammasjon får du være på kanalen. Føler du debuten? Det skal vi finne den nå, bror. Jordal vet hvor er, vi kan ikke google det, så vi bare kjører på 0-10-0-tull. Skrrr! Tenner mange som føler meg fri. Stender synene bort i en ski. Mamma sa til meg fra politi. Fra jeg var barn litt rann. Jeg var i kjappet konsisten hver dag. Hun sier han hun vil ha tid. Men det er ingen tid til overs. Hun sa at hun var lykkelig. Men nå fyller seg med tårer. Spør om ting du egentlig ikke vil vite. Høst for deg der og være uvit. Min kjærlighet blir fort om til hatt. Jalousien en brand så jeg tok min distans. Hvordan får dere informasjon? Begynner å tro at hun tar klart å lure min bror. Informasjon. Nigga sa plutselig noen stol, vi tror han blir mot. Jeg har den på bussen i kvelden. Høler han litt rart sted å ta pause på mens han driver og grafser sebben sin. Hva kjører her da, kompis? Men ok, jeg synes det er dope i hvert fall, det er fett. For å være debutlåta liksom, så er det ille kaos. Det er mad beat, han rapper og synger mad fett. Jævlig fette flows, jævlig fette melodier. Musikkvideoen er grei, det er ok shots. Han har med buns. Kunne kanskje vært hakket fetere, men det er fett. Det er fett, vi kjører videre. Tenner om mange som føler meg fri. Stender synene bort i en ski. Mamma sa til meg fra politi. Fra jeg var barn litt rann. Jeg var i kjappet konsisten hver dag. Var det morren som sa fuck politi? Hva faen? Morra høres ut som en fucked out kjæring, for å være helt ærlig. Noen må ringe barnevernet, tror jeg. Hva faen er dette for en mora? Hun sier han hun vil ha tid, men det er ingen tid til overs. Hun sa at hun var lykkelig, men nå fyller seg med tårer. Spør om ting du egentlig ikke vil vite. Høst for deg der og være uvit. Min kjærlighet blir fort om til hatt. Jalousien en brand, så jeg tok min distans. Ild, kompis. Kaos. Ok, jeg er ferdig nå. Ja. Det ble kjempebra. Det var kult, det var fett, det var dope. Jeg likte det. Jeg synes det var mad fete melodier, rappa fett, sang fint, kul tekst, og kul låt, og fett video, og ting var fett. For å være debutlåta, så er det kaos. Må bare fortsette sånn, kjøre hardt, grinde på, ikke sove, så kan dette her bli big shit, kompis. Big shit. Antoman likte vi det navnet. Jeg tror ikke det, jeg tror du må bytte rappnavn da. Antoman var litt rart. Eller det er greit, det er særegent. Du finner, hvis du googler Antoman, så kommer bare du opp. Så det er greit, det er fett. Like, lett kompis, lett du får like. Kjempegodt jobba, nå var du flink. Nå var du bra, den var bra. Nå er det bare å kjøre på, ikke sove. Så blir det kaos. Lese comments, vi lese comments gutta. Så svaret var ja, vi føler debuten. Det var spa. Folk sier kaos, folk sier kaos. Dum, grov, ill. Det var ikke så fette comments. Folk synes det er spa. Var et par haters, men de var ikke noe lettis. Så, men jeg synes det var dope, jeg skjønte det var spa. Jeg gleder meg til mer. Hvis du fortsetter sånn, så blir det ill, kompiser inn. Ill. Skal vi fort sjekke VG? Fort sjekker det, ok. Nå driver folk å drepe folk i hytt og pinnas. Kvinner funnet død i Oslo. Hekk! Hva er det for noe, ja? Er det en rapper? Er det en rapper? Det står ingenting. Men ok, det er sjukt. Kanskje det var en rapper. Alvorlig tomatvirus påvist i Norge. Har tomater fått korona og noe? Det er litt sjukt. Hva er det for noe? Uinteressant. Alkoholrekord. Så klart folk er stengt inne. Det er nesten så jeg ble alkoholiker, og jeg drikker ikke engang. Fuck. Det er faen meg UFO-nyheter, da. Det er litt hevet da. Jeg vet ikke hva jeg skal tenke om det, ass. Egentlig så er jeg litt sånn imot det, for jeg tenker at hvis aliens kommer på jorda, så må de ha mad teknologi, og da vet alle det med en gang. Da er det bare plutselig en sånn svært romskip som bare pff, over hele jorda. Fucking blaster oss med en gang. Hvorfor skal de gjemme seg egentlig? Jeg ville jo ha trodd at om de kommer hit, så har jo de all kontrollen.
Hvis vi hadde dratt dit, så hadde jo vi hatt kontrollen, for da hadde vi teknologi til det, men vi greier jo ikke det, vi kommer oss ikke til Mars en gang, hvis de fuckerne kommer hit, de må jo ha full kontroll, da må du ikke det. Hvorfor kommer det en eller annen sånn der alien taxi som bare fucking krasjer på jorda, og så har vi full kontroll, jeg skjønner ikke det. Men til gjengjeld, det er noen interessante greier, det er noen rare filmer der ute, og jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg vet ikke hva jeg skal tro en gang. Jeg har så mye motnyheter. Hun sharing alene, eller random sharing, kjedelig når alle skal se identiske ut, og så ser hun helt like ut som alle andre. Det er liksom dufa det her jeg viser, ikke? Det var feil, jeg synes at han TV-stjerne rammet av hudkreft, liksom, på nytt. Ja, ja, synd det, ikke? Det var feil. Men for han jeg viser, og ikke alle andre, er det så interessant at han skuespiller på hudkreft, liksom? Jeg skjønner ikke hvorfor det er nyheter. Når folk får det hver dag, det er bedre å ha nyheter for å stå så og så mange får hudkreft i året, liksom. Det er kanskje en nyhet. Han er egentlig minst nyheten, han har jo penger med cash. Det var feil, det er hot shit, men han har jo sikkert dough til å fikse det. Hva med alle de som har hudkreft og kreft? Og på en måte har det hardt da, til å skrive litt om det, ja. Det er også en nyhet og overskrift. Verdens rikeste oppfyller drømmen. Ja, ja, han er jo verdens rikeste da, så han kan jo gjøre det vanlig, kan det ikke? Det er litt sånn... Er det interessant da? Verdens rikeste motherfucker oppfyllte sin egen drøm? Fuck, så uinteressant. Uinteressant. Men ok, fuck det. Vi avslutter her, tørre nyheter. Ta og gi meg like, ta og gi meg subscribes, ta og gi meg comments, all that good shit. Og så snakkes vi på, gutta. Skakakakakakak. Det er litt rart sted å ta pause på mens han driver og grafser zebben sin. Bare kjører her, kompis. Men ok.